skal vi ta siste timen på opptak. Og sa før pausen, og kan gjerne gjenta, at hvis det er én ting som kan gjøre at logistikksystemet blir mer effektivt, at selve logistikkjedene blir gjennomført effektivt, så tror jeg rett og slett det er fleksibilitet. Kort og godt for den løsningen som passer her, ikke nødvendigvis er den beste her, og sannsynligvis i alle fall ikke er den beste der. Skal jeg prøve å ikke stryke ut alt globalt, men håpe alle ser det likevel. Grunnen til at det skal være fleksibelt, sier Godet, at før eller senere kommer det endringer. Det er helt garantert slik at om ikke i alle markeder, så i nesten alle markeder, så vil det før eller senere komme endringer. Og da er det enklest å tenke seg Kina. Og på en måte så er det der at Godet er mest utdatert. For det Kina har gjort siden 1999, som er nok utgangspunktet for det som Godet skriver, rundt 2000 i hvert fall, så har Kina hatt en forholdsvis stor og veksende økonomi, som har skaffet mer og mer inntekter til landet, som har gitt inn mulighet. Så ikke at det har gått alt til å utvikle landet. Dessverre så er nok svaret på det nei, men det har vært mer enn nok inntekter til å utvikle blant annet transportsystemet. Og jeg har vel nevnt et BBC-program som viser den. Og fremdeles så leter meg imponere av disse bruene som de bruker og krysser daler, som er 200 meter minst over bakken. Det var litt sånn kilen i magen når jeg kjører på en sånn bru, men det så i alle fall veldig imponerende ut. Og det betyr at de har fått fart på transporten. For der som vi i Norge ville bygd vegen gjennom en dal eller inn i en tunnel, så har de brukt de bru tvers over. Og da sparer tid. Så det betyr rett og slett det. Så vi vet at det kommer forandringer i alle markeder sannsynligvis, før eller senere. Og derfor må han være villig til å lete etter lokale løsninger, som gjør at du til og med kanskje på kort sikt må legge om. Så det må ligge en innebygd mulighet i det logistikksystemet du har her, som server alt fra den som er omtrent på fabrikkområdet, hvis du har bare én plass til å produsere, eller der som bedriften starter, og den der ute, så vet vi at det på hele, i alle disse markedene der, vil det føle seg inntreffe et eller annet som påvirker det. Og da tenker jeg på sånn som Haiti, der det skjer et jordskjelv, eller tsunamen i Japan, eller i Asia. Men kort og godt at folk, for eksempel, sånn som i Kina, gradvis får mer inntekter, så gjør at flere blir kunder. Ja, man kan godt ta det motsatte. At kunder i Hellas nå ikke lenger kan være kunder, kort og godt, for at de har ikke inntekt, har ikke lønn, de har ikke arbeid. De må bo hjemme, de slutter faktisk å eie hus, men flytter hjem igjen til foreldre. Så det skjer endringer, positive og negative, og det må være fleksibel inngang til å finne globale, ikke bare internasjonale, men globale logistikkløsninger, selv om de utgangspunktet ligner på den lokale eller den nasjonale. Men det vi vet er at det er lenger under, så må det gjøres justeringer. Kort og godt for at de er lengre. Altså de omfatter flere kunder som ligger fjernere fra der du starter produksjonen i utgangspunktet. Men det som vi ser med stokket er jo at de begynte her, og så flytter de produksjonen ut. Så det er ikke nødvendigvis der produksjonen ser i dag. De er nær når de starter. Men for å bli gode internasjonalt, og der har vi ingen grunn til å tvile på at de ikke kan ha hovedpoenget, så må selskap utvikle seg på det de alltid er gode på. Det var fristende å si litt om fotball, men det skal vi ta vel. Vi kan vente til vi er i Ålesund på mandag. Det betyr rett og slett at det han har gjort nå, har jo gjort at det har vært internasjonalt. Så det har vært vellykka. De har fått til noe, så gjør det at det fungerer også utenom de nasjonale markedene. Og det betyr at dette her er sannsynligvis grunnen til at du tenker deg å utvide globalt.
Og altså du ser det fungerer internasjonalt, kan altså den nåværende satsingen være en slags indikasjon på at du har gjort rett så langt, og nå prøver noe nytt. Og det må være lenger unna, og derfor så blir det globalt, ikke internasjonalt. Så vellukka satsing lokalt, kallet stressless, er springbrettet for å gå ut globalt. Vellukka satsing lokalt, kallet trip-trap, er springbrettet for å ta det ut globalt. Vellukka satsing lokalt, kallet subsea, er springbrettet for å ta det ut globalt. Så du starter produksjon hjemme. Eller som går der og sier, du må ta med deg sjelen ut. For det er tydelig at den sjelen gjorde at du lykkes hjemme. Og i og med at det er der du egentlig så å si, bygger strategien på, så kan det vise seg at det er det som er vellykka ute, på samme måte som det var hjemme. Og som jeg sier da, hvis de ikke tror meg, så spør de lokale næringslivslederne. Du trenger ikke å spørre Ekornes eller Stokke eller noen annen som jeg har vært innom. Du kan finne sikkert hvem som helst, men husk at vi skal være globale. Det er ikke nok å være internasjonale, for det vi snakker om er altså globalt. Selv om internasjonalt er grei nok test i første gang. Så i går der, så er det nok sånn at den overordnede styringen av det er sentralt. Og derfor så må den måten du driver videre, som du leier organisasjonen på, må formaliseres inn slik at du har med den globale. For det du skal ha nå, når du går enda et hakk ut, er altså du skal ha logistikkløsninger som fungerer. Og da vet du hvordan det har fungert internasjonalt, og det kan hende at du skal ikke gjøre mer, men det kan være greit nok at sier du vet og erfarer at dette er den kunnskapen du har, den ser til ledningen, da er de med å styre hele prosessen, også når du utvider det siste steget. Det er et intensivt opplegg, i den forstand at det er knytt opp mot andre aktører du jobber sammen med, så det henger sammen med dem, og er tett koblet opp mot dem. Og hvis du ikke klarer å være tett koblet opp mot dem, så vil du få problemer med den globale satsingen, sånn som jeg vel oppfatter. Du klarer ikke å gjennomføre dette alene. Du må altså være knytt til andre aktører, leverandører, underselskap, samarbeidende selskap, salgsselskap, kanalaktører du har kontakt med, for å få det til. For det måtte til for å klare deg internasjonalt, så må jeg forklare globalt. For noen så er det jo sånn at du starter lokalt, og så er du global i samme steget. Så internasjonalt betyr bare at avstanden er litt kortere ut enn i globalt. Det andre sier det at du trenger en viss frekvens. Altså du har jamle kontakt med deg i kjeden, og det er viktigere jo lengre de er. For det setter mer informasjon lenger unna, du må hente den inn med jevne mellom. Men i og med at avstanden ute er lengre, så kan vi se for oss at kanskje den frekvensen ikke blir like rask som sånn. Vi skal komme et enda helt til slutt, hvis du lurer på det. Men grunnen til at det er vanskeligere å holde opp i den samme frekvensen, er rett og slett at avstanden er større. Ting teker tid, og derfor så blir det normalt litt litt annen frekvens, men du må ha en viss frekvens. Kunderen trenger det samme service, du må få tilbakemeldingen, men det går litt lengre tid fra produktet klart til salg, til det når helt ytterst ute i det globale. Men samtidig, sier han, så bør det være en symmetri, slik at det er samspill mellom de selskapene. Slik at de er også med på den globale satsingen, hvis de har noe å bidra med. For da begynner vi nærmere slutten. Det er altså seks faktorer som påvirker den nye strukturen i dag. Det er, hvor stor er organisasjonen? Hvordan ser dagens selskapsstruktur ut? Er den egnet for den globale satsingen? Er strategien selskapet valgt seg?
den de bør fortsatt følge, eller bør de se på en endring av strategien? Men når vi snakker om effektiv logistikk, så er det først og fremst hvor sentral og viktig er logistikken for den globale satsingen. Altså hvor i stor grad er du avhengig av at da du lager av et produkt, kommer ut til kunden, altså logistikken, på rett tidspunkt til rett pris, i rett type og i rett mengde. Og en måte å, for å si det sånn, vi var inne på det tidligere, å få dette her til å fungere på lang sikt, er jo at du bruker den informasjonen som du klarer å hente inn. Og hvis informasjonsteknologien er god nok, så kan du si at du kan lettere systematisere den. Men informasjonsteknologien er jo det som fører til det å sette B2B på norsk, altså business to business. Det er det som har med internett og bruk av e-handel og så videre. Slik at det er på flere og flere felt er det ingen tvil om at informasjon og den teknologien vi vil, fungerer og kan brukes. Og når jeg diskuterer med folk sånn i hverdagslivet, så tror jeg de sier at i alle fall for min aldersgruppe, og det er jo mye, mye eldre enn det er, så er den store forandringen, det er den som skjer på 60-tallet, når informasjonsteknologien blir mer og mer avansert. Flere og flere av oppgaven som blir gjort nå, blir gjort digitalt, altså du trenger ikke være fysisk til stede. Flere og flere av dere handler virtuelt eller en virtuell butikk, altså en ikke eksisterende butikk, den eksisterer kun som en nettbutikk. Så det er ikke noen fysisk størrelse. Så flere og flere av de tingene vi gjør, trenger ikke nødvendigvis å knytte opp til fysiske størrelser. Det er den store forskjellen. Når jeg vokste opp, jeg vet ikke om det er høyre radio, men da måtte du ha et radioapparat for å høre på radioen. Jeg har ikke vært ikke sikker på om jeg har sett en radio de siste 3, 4, 5, 6 årene. For den radioen jeg bruker, den er på mobilen min. Ja, kanskje 6 år var litt langt tilbake til da. Men det er ikke sikkert jeg husker så langt hva jeg hørte på for 6 år siden uansett. Ok, men så, det som selskapet selv har en viss kontroll over. Så er det det som selskapet ikke har kontroll over. Det gjelder internasjonalt og globalt. Det, hva kan du om de globale marknadene, de internasjonale marknadene du bestemmer deg å gå ut i? Hva er mulig å få ut av kunnskap om kundene der ute og måten du kan nå dem på? Og usikkert betyr det hvor risikabelt er det å gå ut. For hvis du ikke vet nok, så er det en risiko da. Men usikkerhet og risiko er ikke helt av samme dag og utover, kan være enig om. Men for de fleste selskap som selger mye, så er kanskje den største utfordringen hvor sammensett et sånt globalt miljø der du omsetter dine produkter i. Men det som går på dette her er jo det som jeg nett nå var inne på. Og det kan vi drøfte litt mer i Ålesund. Det er jo dette her. Internett og business-to-business-opplegg er nytt. Og mer brukt. Og dermed gir det større og større muligheter. For du trenger ikke fysisk å være der ute der du selger. Kunden kan sitte på Bali, for det jeg vet, og ta et såkalt badestudium. Men de trenger en norsk lærebok og kan kjøpe via nett. Det andre utfordringen, og det skyldes rett og slett at det fokuset som et kort har borte på at vi har kanskje avgrenset mulighet til å utnytte alt vi har rundt oss, såkalt økologiaspekt og ikke minst miljøaspekt, gjør at flere og flere kunder er litt opptøkende av at det finnes en returlogistikk. Så når jeg skal kaste min gamle PC eller mobil, så kaster jeg ikke den i restavfallet, men jeg leverer den på en butikk som tar imot retur av den type, for de er pålagt å ta imot den type retur. Og så er det her med real time. Altså du vet for eksempel hvor henne den PC-en din, som du er ny nå, som du får snart, er til hver tid. Og samtidig så kan du styre det sånn at den blir levert til rett tid. Og så er det da langt flere tekniske løsninger, for de har utviklet teknologien. Vi
kunne jo sagt logistikk, men vi sier av og til supply chain management. Men alle disse utfordrer hvordan du ordner forsyningssiden din. Hvordan du får til opplegg, som gjør at det ferdige produktet er levert hos kunden med den service han forventer, den kvaliteten på produktet han venter, og den kvaliteten i servicen som han venter. Og da er jo returlogistikk et viktig poeng. Hvis du ikke er fornøyd med produktet, så må du kunne levere tilbake og få inn for bedre utgave, eller hva det måtte være. Eller egentlig få igjen penger. For å vise hva slags utfordringer du møter når du går fra nasjonal til global logistikk, er hvis du er et norsk selskap og skal selge til Kina. Og profil 15.2 bør du bruke litt tid på å kikke på. For den forteller følgende. Internasjonale markeder vil for norske selskap si Europa og USA. USA, kort og slett en del av OECD-området, det er egentlig global. Men det er i alle fall internasjonalt i Europa. Global vil si at du skal utenfor Europa. Utenfor Europa er Asia. En del av asiatiske økonomier er rimelig velutviklet i det som kaller NIC-land. Jo, NIC klarer det ikke. Det var et begrep som kom på slutten av 70 og til på 80-tallet. Det vil si utviklingsland som nå satser på å bli industrialiserte. Så det på norsk heter det nyindustrialiserte land, eller newly industrialized countries. Så betyr rett og slett at de utvikler en struktur, utvikler infrastruktur, utvikler handelsområder, fikk såkalt frihandelszone for eksempel, som gjorde at det ble mer handel, og kravet til å kunne handle gjorde at de måtte ha infrastruktur, som gjorde at det var mulig å få fram varen. Eller bygge opp infrastruktur, som gjorde at transport- og kommunikasjonsnettet fungerte og så videre. Men en del av globale markedet er til land som ikke er så utviklet. Så en, og så bruker de Kina. Og Kina er delvis rett, men det er delvis ikke rett i dag. Men la oss bruke hans utgangspunkt over seg. Det er svært svak eller dårlig infrastruktur. Det er til dels sterkt regulert. Strengt regulert. Og det er reguleringer som ikke er rimelig grunn til å tro forsvinner med det første. Så kanskje det er den største utfordringen i Kina. Det er den reguleringen som skjer over økonomien. Så er det et djupt innarbeid byrå, eller en sterkt kanskje bedre å si, innarbeid og gjennomført byråkratisk kultur. Det har noe med det politiske systemet, som ikke ønsker å overlate noe til for mange aktører, men ønsker å ha en sentral styring av det når andre aktører skal inn, og derfor bruker det byråkrati å styre. Så er det dårlig opplæring og kunnskap, spesielt å nevne den innenfor IT og lagerstyring. De er rett og slett ikke vant med å styre den type lager som trengs når det blir flere aktører som kommer inn. Så er det en gammeldags kommunikasjons- og IT-teknologi. Det betyr rett og slett at du får ikke tilgang til den mest moderne kommunikasjonsteknologien og må rekne med at det da skaper vansker. Ikke minst for servicen og kvaliteten på servicen. I og med at du kan se for deg at en del av produktet ditt blir fullført i det landet du selger til, altså gjennom de kanalene du har, så skal du ha en siste del av produksjon lokalt, så er det et problem at du underutvikler i min industri. Vi vet at det er store avstander, men vi vet at infrastrukturen og at transportkostnaden går opp. Og så tror jeg faktisk at du kan si at han oppfatter lageropplegget rundt om i Kina, så være antikvariske i den forstand at de er så gamle at han husker ikke sånne system i USA, for eksempel. Rent praktisk så er det at det er ubalanse mellom regionene i Kina. Og det er ubalanse blant annet for at sør i Kina har fått disse her frihandelsområdet, eller frihandelszonen, der det er forholdsvis sterk utvikling. I Shanghai, som er kanskje det sterkeste finansielle senteret i Kina, er det langt mer velfungerende system rundt handelen, finansielle forhold blant annet, enn det finnes ute i regionene. Nå trenger ikke vi dra til helt vest i Kina, der det er minst utviklet,
der disse her opposisjonsgruppen finnes, og som er sterkt jakta på av sentralstyresmakten i Kina, for de oppfordrer til autonomi i de ulike regionene, og det liker de ikke. Men det er til og med handelsbarriere innlands, og det er et problem. Men da dreger Gaudin en konklusjon på side 297. Det står summary helt nederst under profil 15.2, og den bør du bruke litt tid på å lese. Vi skal gå kort gjennom det som står der, men kanskje den viktigste poenget er det er mange faktorer som spiller inn og påvirker om logistikken skal bli effektiv. Effektiviteten avhengig av mange faktorer. De spiller sammen og spiller inn, og de påvirker hvorvidt du får til en effektiv logistikkorganisasjon. Så sier han at strukturen på logistikkorganisasjonen er avhengig av hva målene setter seg, ved at det er flersidig på nynorsk, mens norsk eksperter vil kalle det multifasettert. Det betyr at det er sett frem av mange ulike ting. Og multifasettert, det er sånt som øyne på flugene, som er rett og slett utrolig mange vinkler å se ting fra. Så tenk på det som, hvis de ikke finner på noe annet, så tenk på det sånn at det er så mange element som virker inn i dette. Det er så mange vinklinger av det som gjør at logistikken blir vanskelig. Og som du sier, hvis du skal selge i Kina, så er det lettere å selge til de frihandelszonene enn det er til andre områder i Kina. Det betyr at du finner sikkert veldig gode og kanskje tilsvarende ordninger i del av Kina, men ikke i hele Kina. Og det betyr at det er så mange kompliserende faktorer at logistikkorganisasjonen får problem uansett. Og så er det sånn da, at å levere en vare med real-time informasjon til Ålesund er sikkert enkelt, men hvis den samme vare er kjøpt av en som sitter i Afrika, for eksempel Vestafrika, så vil det ikke være mulig å gjøre de samme operasjonene for å få den vare fram til den kunden han er fornøyd med det han får. Så det er komplisert, men kanskje mer, det er så mange elementer som er satt sammen, at det er komplekst mer enn det er komplisert. Så det går an å få det til, men du må være klar over at du må ha mange elementer på plass for å få det til. Så det er ikke sånn at det er for vanskelig, altså for komplisert, men det er i alle fall svært sammensett. Så det er det som påvirker logistikkene. Det går, si at det går ikke an å ha noen enkle løsninger. Det må være alltid sånn at du er på jakt etter andre løsninger, og når du har funnet de andre løsningene, så er det faktisk de tredje løsningene som blir svaret til slutt, hvis det går an å poengtere det sånn. Og derfor så konkluderer han med, en effektiv logistikkorganisasjon er ikke den organisasjonen, men det er mange ulike. Variable svar til variable tider, til variable lokaliseringer og så videre. Så det er ikke et enkelt svar på hva logistikkfunksjonen skal være, bør være, eller skal utvikles til i en global setting. Så det går ikke an å si at det er et fasit. Dette høres ut som eksamensoppgave, håper jeg. At det er ikke et enkelt fasitsvar, men det går an å svare på mange måter. I alle fall hjemmeoppgaver de har fått. Den endelige eksamensoppgaven er ingen som vet om, og vil heller ikke vite på mandag i Ålesund. Vi vet i alle fall at de som faktorene som påvirker det endrer seg over tid. Og det som er dagens opplegg vil ikke nødvendigvis være det globale opplegget. Dagens opplegg hjemme vil ikke være det globaliserte opplegget med velen når vi bestemmer oss for å gå ut. Hvis det er det, så har vi flaks, tror jeg man kan si. Så det er rett og slett vanskelig å få til en effektiv logistikkorganisasjon når du velger å omsette over hele kloden. Og det som gjør det vanskelig er at for det første så utfordrer det den eksisterende organisasjonen, så det er det som skjer innenfor organisasjonen som blir vanskelig. Men det som vi vet skjer er at det som dette kjenner vi, dette er et lokalt miljø, dette er norske kunder, kjenner ikke alle, men kjenner i hvert fall mange nok.
Det er noe helt annet enn å selge det samme produktet til japanske eller kinesiske. Så vidt jeg har forstått nå, så er det lettere å selge laks til Kina enn vi trodde for 14 dager siden. Så ja, det finnes kunder der ute. Ja, de ligner på de norske. Men mest sannsynlig så er det sånn at det opplegget vi trenger for å selge våre norske produkter til norske kjøpere, er mye enklere, for vi har mye mer kunnskap om det, enn når vi skal ut og selge det langt utenfor Norge. Altså det vi kaller miljø- og selskapet går inn i globalt. Det vil si det samme som at når vi begynner å selge laks, så må du også bestemme deg for å selge laks i Kina, ser det ut som. Men det er ikke det samme som å selge til norske kunder. Jeg vet ikke om vi liker susøt saus på stekt laks, men jeg skal prøve en dag for å teste det ut. Men det er en av utfordringene. Men da er vi tilbake der som jeg var for en liten stund siden. Nå kan vi ta det rett. Her er et visst antall kunder. Dette er et segment vi skal inn i. Disse kundene her utgjør det, hvis du sammenligner i denne figuren, en større marknad enn de vi har når vi starter produksjon. Disse kundene som vi startet å produsere før, fikk et produkt som ikke kostet all verden, eller som var lett å få fram og garantere servicen til, uten at vi trengte å ha så høy pris. Det får ikke vi til her. Av den enkle grunnen at selv om de er ellers helt identiske, så er disse her i nabolaget, det er ikke disse her, for å få den kvaliteten på produktene og servicene tilbyr de vi gjør her, til de som er langt borte, så vil jeg sannsynligvis ikke klare å gjøre til samme kostnader. Men som jeg sier, vi har allerede kanskje prøvd oss å selge dem i naboland. Eller i land litt lenger rundt, der kulturen er annerledes, så vi har lært oss litt, så vi kan litt om det og kan dra ut. Så det vi ser her da, i forhold til det internasjonale markedet, som er utviklet når vi valgte en trestegsstrategi, nasjonalt, internasjonalt og globalt, så er den internasjonale markedet omtrent dobbelt så stor som denne. Grunnen til at denne blir lønnsom, er at vi klarer å heve prisen der også. Grunnen til at denne her blir lønnsom, er at vi da enten lærer av løsningene her til å redusere kostnadene, og dermed tjener mer, eller vi selger rett og slett samme produserte mengde til nye kunder og tjener mer. Eller, som kanskje er den viktigste grunnen, så er de er mer kompliserte å dekke servicen til, så må vi ha en høyere pris. Jeg har ikke sagt noe om kostnaden i dette elementet her, men jeg sier at det kan både være innsparing av kostnader ved å utnytte det i de eksisterende markedene, så gjør det at det er mer å gå på. Men mest sannsynlig er det sånn at jeg må selge til en høyere pris og dekke tilsvarende det jeg gjør i globale markeder, i internasjonale markeder, for å tjene på det. Så hele tiden må det være sånn at inntektene får minst dekker kostnadene ved å gå dit. Og så har vi sagt at det kanskje er den viktigste grunnen til å utvide fra internasjonal til global satsing ligger i noen læreeffekter her, som kan effektivisere hele logistikk-kjeden vår. Så mer effektiv logistikk vil også gagne de øvrige markedene vi allerede er i. Og det må være det viktigste poenget. Og da nærmer vi oss snart slutten. Godin refererer til en studie fra fire ulike land. Det er Sør-Korea, Japan, i Asia, det er Australia og USA. Sånn, umiddelbart så er ikke de der veldig like. Og det er en dimensjon der som gjør at de er vidt forskjellige. Så gjør at de skal være litt forsiktige med å liksom dra umiddelbart. Det ene dimensjonen er kort og godt, det er enorme avstander i Australia og USA. Man kan si mye om Sør-Korea, og til viss del sier litt av det samme om Japan, men avstandene er kortere. Og det betyr at det innenfor et land som er så stort som USA, så må det nødvendigvis være store forskjeller. Om ikke annet så på å frakte ting fram.
Den andre dimensjonen som er forskjellig fra det, at Sør-Korea, mindre enn Japan, har ikke vært et land som har handlet veldig mye med Europa og USA. Så mye som de handler nå er nytt for de begge. Men Japan har en lengre historie med handel enn Sør-Korea. Hva som var Australia? Australia var også en brittisk koloni, og deres link tilbake til kolonimakten Storbritannia har nok gitt dem en vestorientering. Og det betyr at kulturen er vidt forskjellig i de to landene som er i Asia, sammenlignet med Australia og Kina. Og derfor så finner han følgende. Sør-Korea, som ikke har særlig lang historie med omfattende internasjonal handel, det konsentrerer selskapet seg om å få til effektiviteten i selskapet internt. Og jeg vil si at som et nyindustrialisert land som stort sett har utviklet industrien sin etter 1980, så høres det veldig naturlig ut. Vi har mye å lære på logistikken for å få den til å fungere lokalt, som jeg har brukt mye tid på å gjøre, så la de få det samme. Så det, for det vil det være konsentrert om det. Japan har handlet lenge. De har fått til intern effektivitet, sånn som just in time og total quality management er et eksempel på, eller eksempel på for de flere. Men de har en helt annen tilnærming til kanalpartnerne sine. Og japanske selskap har hatt en tendens til å utnytte den posisjon og den styrke de har. Så de kan si, velger maktaspekter i stedet for samarbeids- eller samspillaspekter. Og derfor så har målet deres vært å øke lojaliteten til organisasjonen, sånn at Toyota vil, og de som handler for eller med Toyota-produkt, er lojale til Toyota som organisasjon. I USA og Australia er tendensen tvert om. Jeg må rette, jeg må sitte med ned og spørre rette programmet med å hjelpe meg med litt. Australia er altså ekstern, altså det er ikke innenfor selskapet, den fungerer lenge, og den hjelper ikke noe med. Det er i forhold til å nå ut til kunden de har konsentrert seg. Og de velger den motsatte strategien. De henter kunnskapen gjennom samspill med kanalmedlemmer. Så bruker han da japanske selskap som et eksempel på å utøve makt, der han sier amerikanske eller australiske selskap styrker seg og leverandøren i et samspill mer enn gjennom at de ene selskapet styrer det. Sånn. Og det har vi pekt på tidligere, er et vinn-vinn-samspill, og det samspillet tjener begge på. Så Gudde drøfter det som heter Keiretsu og japansk kultur. Det er det motsatte av frivillige og likestilt samsvar. Så i Keiretsu så er det sjefen som styrer, altså Japan, og selskapet innordner seg. I det amerikanske systemet, sier Gudde, så er det sånn at selskapet vel å gå inn i, og oppfatter som at det er en likestilt partner i en strategisk allianse. De søker inn mot en strategisk allianse av egen interesse. Og det betyr at de deler risikoen med det selskapet de går inn i et samspill med, mot at de får sin del av vinsten ved å samarbeide. Så du fordeler det de tjener på å samarbeide. Og det betyr at begge kan bidra til å øke marginen og lønnsomheten. Begge vil da velge å samarbeide, og det er et alternativt opplegg til styring som japanske selskap. Så da de sier, du får selskap som utvikler seg fritt, autonomt. De utvikler seg som selskap, altså det vil variere fra samarbeidspartner til samarbeidspartner. Og de gjør det i en uavhengig posisjon i den forstand at de mener at de står fritt, men de søker mot samarbeidet, for de mener det er noe å tilføre. Så de gjør det utifra at de tror at de har en styrke de tilfører, og at alle kan tjene på det samarbeidet. Og da betyr det at logistikken, eller supply chain management tilnærmingen, kan sies da tre dimensjoner.
Den ene er at alle parter er interessert i å tjene på det. Altså ha en forretningsmessig gevinst av å gå inn i det. Det er økonomi i det, de tjener penger på det. Den andre er at det varierer fra land til land, så det er et geografisk aspekt. Og så varierer det fra land til land, for at kulturen varierer fra land til land. Så det er ikke nødvendigvis avstand mellom altså land til land, men det er at ulike land har ulike kulturer. Og så prøver man å si, kanskje vil globaliseringen ha gjort at det går litt i samme retning. Eller heller litt mot å få lignende utviklingstrekk, slik at forskjellene mellom de blir utjevnet. Den geografiske avstanden blir ikke utjevnet, men vi handler i like produkt, for vi handler jo sånn her, så ser vi det samme produktet her som der, og kanskje gjør det da at det produktet vi ser her, som har skapt en norsk kultur, gjør at du kan få i alle fall noen trekk i kinesisk kultur, så det dreier litt i retning av det som vi kan kalle en global kultur. Og at det som skjeler de, blir mindre ved internasjonal handel. Men for et norsk selskap skal ut, så må svaret være, når det går ut, så må det være ut på egne premisser. Det er ingenting å hente på å kopiere andre selskap, om vi skal komme et kort sett enda til hva for ditt i dag. En. Det kan godt være sånn at du velger å gå ut internasjonalt og lete aktører være med i prosessen. Men da sier jeg, går det følgende. La det være sånn at det som skjer av mulige handelsalternativ er innenfor uttrykte eller eksplisitte regler. Når du går ut, så får du en ramme for hva ressurser du kan bruke. Så ikke bruk, du får ikke lov til å bruke fritt hvor mye du vil ha. Og nå er vi tilbake til det, hvis du hukser litt tilbake i tid, så sier jeg at det betyr at de aktørene som du velger å dra inn i logistikk-kjeden, som er en del av forsyningskjeden, de må du ha jevnlig kontakt med. For det som skjer her, har du sannsynligvis utviklet med tilsvarende kontakt, og da skal vi ikke gjøre forskjell her heller. Så de må få tilbakemelding, eller tips, eller få lov til å komme med innspill. Og så sier jeg, for at alle som deltaker her, som nye leverandører, eller som nye kanalpartner, hva det måtte være, så sørg for at alle blir behandlet likt, så kaller de standardiserte kontakter. Og symmetri i den forstand, at alle parter har mulighet til å påvirke, å være med, og være på deres premisser med, så symmetri betyr det til at de føler at de er likeverdige. Og det var det som var et poeng for en liten stund siden vi tok seg tilbake. Så derfor så avslutter jeg med å si at det finnes en slags struktur på en global organisasjon som gir deg effektive logistikkløsninger. Eller effektive logistikkløsninger. Det er tre komponenter andre igjen. Logistikkaktiviteten må styres etter mål og strategier som selskapet ser. Så her sitter jeg i leding som bestemmer hva som skal gjelde på logistikken også her. To. Hvor stort denne organisasjonen er. Hva slags strukturer du har valgt til på den organisasjonen som driver og omsetter for eksempel fisk i Norge. Sette grenser for hva du kan gjøre når det gjelder om å styre logistikkaktiviteten globalt. Og hvis du velger tredjepartsløsning her, for du har ikke, er ikke stor nok selv, så vil det føre til at du heller ikke gjør det i de internasjonale og globale marknadene. Så den eksisterende strukturen på logistikkopplegget, for eksempel å gjøre alt selv, vil være med å påvirke hva du gjør her, for at det setter grenser for hva du kan gjøre selv. Og selskapet er ikke stort nok til å råde til det. Og den tredje elementet er, hvem styrer og ansvaret for det som skjer av logistikkoppgave der, der og der? Og det bør være entydig og klart, og det taler egentlig for at det logistikkansvarlig styrer logistikken i hele organisasjonen. Og det var en fjerde. Og det er konklusjonen. Som vi sa før pausen, hvis det er ett stikkord
som förklarar vad som gör att du kan vara vellyckad både med internationell men inte minst global satsning, så är det att du är villig till att se på lösningar i enkelt tillfälle, alltså att du är flexibel. Så hvis det ringer en kinesisk leverandör och föreslår en lösning för den produktion som du nu har flyttat ifrån att vara i Norge, låt oss säga på Sunnmøre och kalla fisk, till Kina, så skulle du vara villig att lytta på vedkommande. Och vedkommande kan vara den som gör att denna globala satsningen här blir vellyckad. Och kommer vi nämna Kina kort och gott för att kanske han är den rätte man, så har de rätte kontakten som gör att du kan komma igenom det byråkratiet och undgå de reguleringar som hindrar dig i att etablera handel. Men så sörja för att du kan etablera handel i kinesiska marknader. Jag vet inte om det är det som skedde på salg av fisk, men det vet jag inte. Och då kan vi säga att kapitel 15 är slutstreken i Godin. Men du kunde ha startat hela presentation av ett internationellt logistik eller global logistik patentsumbok som det med kapitel 15. Men då vill jag sett lite annorlunda ut som kapitel 1 som 15. Låt oss kalla det flexibilitet. Det finns en konklusion i kapitel 15, och det är att det är ingen entydig eller helt klara svar på vad som är bäst eller mest effektiv logistiklösning. Så det är sån att när det är färdigt och fått ett jobb, låt oss säga utanför Sunnmøre då, och så säger att det är ett oljesällskap i Stavanger det söker och har fått jobb, så är det ju sån att det kan bara kika dig runt och säga att detta är lösningen. Tvärtom så vill det vara grund till att det kanske tillsätter att det ska komma med ett annat alternativ som kan ge en bättre eller mer effektiv logistiklösning. Lycka till med jobbet. Det är i alla fall ingen tvil om att hvis du ser det runt så vill du se att det är minst lika många olika rönsler i norska sällskap som det norska globala sällskap. Så de har valt olika lösningar, de flesta av dem. Det är väldigt få som vill vara lika i sin strategi. Och det får kanske du på huvudet och så säga att är du ett norskt sällskap som ska ut i globala marknader så ska du starta här och säga: det vi har gjort här har varit väldigt bra. Det har gjort att vi för exempel har internationaliserat och har utvidgat marknaden vår och tjänat några mer pengar och överlever hemma med att vi säljer till flera kunder ute. Nu ska vi internationellt. Ut över landegränser, så det att kryssa kontinent och kontinent gör att det får en global lösning. Då må det vara sån att den lösning vi finner för den globala satsningen vår finns i denna tankegången här, och så startar vi alltså i kapitel 15 och inte i kapitel 1 med värdikedja till Godin. Så svaret är då att kanske vill det vara enklast hvis du skulle begynna förklara din nya arbetsgivare i ditt nya sällskap i Stavanger och starta här mer än att fortälja han allt du kan om logistik. För det som står här är kort och gott att hvis du är ett norskt sällskap som ska sälja mer, så är det lättare att sälja globalt än i Norge. Det är flera kunder hvis du sträcker på tvärs av kontinent, eller det är bara att kryssa landegränser. Då att du kan sälja till flera kunder där ute gör att ju längre ute du är, ju fler potentiella kunder är, och mest sannolikt så att det är mer lönsamt att sälja där. Så utan att säga något om vilken logistiklösning du ska välja, så ska du först säga att jag tror att hvis vi ska överleva på lång sikt så ska man ha många kunder. Jag tror att hvis vi ska överleva på lång sikt så man bättre intäningen var, och så kan du nämna porter om du vill. Och då ser jag att det vi gör idag ger oss en möjlighet att tjäna mer. Men det är, kanske tar stärkt i sig, små pengar mot det du kan tjäna internationellt. För hvis du säger att kostnaden är konstant, så ser du att margin i Norge är så vitt man är där. Margin på internationell omsättning, alltså mellan land, är klart större. Men den stora margin
ligger i de marknaden langt der borte, der jeg trenger bare ha et fåtal kunder for å tjene godt med penger. Og får vi til da en effektiv nok logistikkordning, som gjør at kunderne der ute får det rette produktet på rett tid, som rett type, til rett pris. Og rett pris er høy pris, i motsetning til her, Rukstad. Så kan vi serve kunder også i globale marknader. Så jeg leser kapittel 15 sånn at det går an å gå i en mer effektiv retning av å drive logistikkopplegget. Og at de prøver å peke på hva er det som kan gjøre at vi går i den retningen, og hva er det som gjør at vi kan få det til, og hvordan det kan være vellykket. Og det han sier da er at da har vi utifra en strategi, altså en langsiktig satsing, og en oppbygging av produksjon, kallet en organisasjon, ser for oss at denne måten å bygge produksjon og omsetning av produkter gjennom å ha et logistikksystem som gjør at produkter er laget og når det er kunden som er villig til å betale for det og er fornøyd med det de betaler for, så kan vi lykkes også globalt. Og jeg tror at den viktigste som ikke står der, men som jeg kunne tenkt meg å skrive i delkapittel om, var at potensialet, eller margin, er kanskje aller størst i de globale marknadene. For et norsk selskap i hvert fall. Men det skal vi diskutere i Ålesund på mandag, og vi kan begynne med den heimeksamen som utgangspunkt. Ha en god helg. På gjensyn på mandag fysisk. Så det vi har gjennomført nå har også vært en virtuell klasseromssituasjon. Jeg må si at jeg tror jeg gleder meg litt til å få en fysisk klasseromsdiskusjon, slik at dere kan stille spørsmål fortløpende. Men det finner vi ut på mandag, så til da, ha en god helg og på gjensyn.